Nei, bare si det. Jeg synes det blir litt lei, men er det rein mobbing? Se fjeset hans der, sitter vi her og ler av en kar som blir mobba. Ja, men det... Er det det? Nei! Er det det? Sitter vi her og ler av en kar som blir mobba? Han får ikke sett programmet der han er fra Bent, så det, nei, det er bare like å le av full hals. Men Karsten, du var på...